Ej, fy faen. Fy fuckings faen, det der var helt jævlig. Og velkommen! I dag så skal jeg gjøre noe som jeg gjorde for en stund siden. Jeg gjorde det her for mange, mange måneder siden. Jeg tror det er flere år siden. Og det var det at jeg spiste liksom verdens sterkeste nudler. Bortsett fra at jeg visste ikke at det fantes en verre versjon. En verre versjon! Så den har jeg her! Jeg tror det er den her, jeg er ganske sikker på det. Altså det står hot chicken flavored ramen, X2 spicy. Yes, så vi skal lage det her nå. Jeg fikk jo så kjeft at jeg gjorde feil sist, så da får vi håpe at jeg får det til denne gangen da. Kan det være så vanskelig å lage litt nudler liksom? Det jeg trenger, vann. Jeg tenker at jeg driter litt i liksom hvor mye vann jeg har oppi her. Så jeg har bare tatt litt vann, og så skal jeg da. Det står, hvordan skal jeg gjøre det? Putt nudlene i kokende vann, og la det simmer in 5 minutes. Og så skal jeg ta vekk vannet, og så skal jeg putte opp i 8 skjer med vann, cirka, fra den greia. Ja, det får vi se på. Og så skal jeg putte opp i den liquid-såsen, og så skal jeg røre 30 sekunder eller mer, det driter jeg. Og så skal jeg ta opp i det andre. Så her er det jo en saus, og så er det noen flakes, og så... Da skal jeg koke opp det vannet her, og så skal jeg putte opp i nudlene. Så skal vi lage det her da. Herregud, nå gruer jeg meg, for jeg er jo alltid så rappkjeftet på at jeg er så sykt flink, og jeg spiser så mye, jeg tåler så sykt mye sterk mat, så nå får vi se da. Tåler jeg det her da? I don't fucking know! Jeg gruer meg. Så jeg skal bare rydde kjøkkenet litt imens, gå på dass, og så skal vi se. Åja, åja, ja, ikke sant. Yes, da fikk jeg knekt oppi her. Ok, nå er nudlene ferdig kokt, tror jeg, så nå skal jeg bare helle det over her. Sånn, nå lot jeg litt av vannet være igjen oppi her. Skal vi se, hvordan skal jeg få filmet der? Jeg bare heller det oppi den. Og nå skal vi jo ta i den sausen her. Å, herre Jesus. Unnskyld, Jesus. Åh, det ser ikke så veldig appetittlig ut, altså. Ljuge å si det. Kjører det litt rundt da. Og så dette. Faen om jeg trengte det, ja, men ja, ja. Sånn, da er den egentlig ferdig, da. Bare godt, altså. Nå er jeg jo tagget på lunsj. Nei, vet du hva? Vi går og spiser der. Uff, hjelp. Så, jeg har jo... Nå har jo ikke jeg noe melk, eller noe sånt. Jeg har bare vann, for jeg drikker ikke melk. Hjelpes. Det er vel bare å hugge innpå, tenker jeg. Jeg synes den forrige år litt særk, jeg. Fytt i helvete. Du vet, det er en bit, altså. Ikke være en pussy. Han fytter svart, da. Det er helt jævlig. Jeg kødder ikke noen gang. Jeg er jævlig glad i sterk mat, og det her... Se på leppene mine. Det her er jævlig sterkt. Det er faktisk helt for jævlig sterkt. Ebbe! Å, fytt i helvete, altså! Jeg må jo liksom spise, jeg har nesten ikke spist en dritt, jeg vil liksom spise litt for å vise at hei hei, se på meg, jeg er tøff og jeg er jo alt for YouTube, og det kjennes ut som at jeg kommer til å få en skikkelig hoven, eller hovende lepper. Nei. Å, fytti, det eneste jeg har liksom er kesam vanilje, og det tenker jeg er det eneste som kan funke liksom. Jeg overdriver ikke litt engang, det er helt jævlig. Ab! Jeg må jo liksom skjerpe meg. Jeg kjenner at... Ab, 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 leppene mine, de hovner noe jævlig opp. Ab, fy faen! Fy faen. Fy faen. Fy fuckings faen, det var helt jævlig. Au. Au. Fytti svarte.
akkurat å gå over snart. Av, det gir seg fucking sikkert, altså. Jeg får større lepper. Jeg greier ikke å prate engang, det er så jævlig. Nei. Det bare brenner og brenner og brenner og brenner og brenner i både lepper og kjeft. Og det er... Jeg trodde aldri at det skulle være så jævlig, hvis ikke så hadde jeg ikke gjort det. De nudlene her. Hvis ikke dere tror meg, så burde jeg dra og kjøpe det selv, for at jeg kødder ikke, jeg greier ikke. Jeg skulle jo selvfølgelig ikke ha tatt opp i hele den sausposen. Åh, herre fucking Jesus, jeg tåler mye sterk mat, altså, men det er akkurat det her. Det var helt for fucking jævlig. Det svir og gjør vondt, og det brenner, og det kjennes ut som at, liksom, det kjennes som at det er 8000 grader på leppene mine og i kjeften min. Jeg kjenner at det kanskje begynner å gi seg nå, men hvis dere er på utkikk etter skikkelig lipplumper, så burde jeg prøve den her. Jeg blir så skuffet, for jeg hadde lov meg selv å gjøre og spise opp hele dritten, men jeg klarer det ikke. Hvis noen spiser her og nyter det, er sånn, i dag skal jeg spicy noodles til middag, jeg gleder meg sykt, ass, wow! Sett litt fyr på tarmene, og sitter og koser seg med det her, så skjønner jeg ikke hva de, altså, jeg forstår jo at de som er vant til å spise mye sterk mat fra oppveksten av, tåler mer. Men det her var bare tortur, og det tok jo faen meg nesten 10 minutter før det sluttet å gjøre vondt. Og det er så synd, fordi selve nudlene er så sykt gode. De nudelkonsistensene her, sykt gode, altså, jeg elsker dem, det er skikkelig sånn ram. Med nudler, men fytti helvete og jævlig, det er liksom nå har det begynt å roe seg ned, og det gjør fortsatt helt for fitte vondt, men nå greier jeg i hvert fall å prate. Jeg sier bare til de andre som har gjort det her, og liksom tenker at, det var ikke ille, applaus, fordi jeg holdt nesten på å begynne å grine, så vondt gjorde det. Og det verste er at jeg har liksom lyst til å smake på noe mer. Og det lukter jo sånn der, når du lukter på noe sterkt, så blir det sånn... Ikke sant? Sånn her er det. Jeg synes det var skikkelig gode nudler også. Det er det verste. Og så må jeg bare kaste det. Det er det som er det jævlig, at jeg må kaste den maten her. Jeg sitter liksom og vurderer, skal jeg ta en bit til bare for galleriet? Den lille her. Jævla idiot. Amalie. Jeg lurer på sånn, spiser man, og så går man, altså, er det sånn at det er sterkt i starten, og så går det over, og så sitter man der og nyter det da? Hvis det er sånn, så vil jeg gjerne lære å vite, ass, fordi... Nei, men som dere ser da, så er de nudlene, ser det hvor liksom store og fyldige og luftige de er. Hvis du skjønner det hva jeg mener. Og så er den så jævlig sterk, men, altså, i hvert fall, jeg har litt lyst til å liksom teste mange forskjellige nudler på en sånn asiatisk sjappe, en sånn asiatisk butikk, Asia-butikk, og så liksom kjøpe masse sånne forskjellige nudler da, sånn ramen og sånt, og så sjekke hva jeg liker best da. Ikke sånne her sterke fuckings dritt, for at jeg får ikke spist det. Men altså, det brente jeg nesten av noen nesår, tror jeg. Og så jeg elsker nudler og sånt. Så lenge det er sånn ordentlige nudler, og ikke mistelinudler. Jeg synes liksom det er litt kjedelig, men sånn her, wow. Jeg har så lyst til å spise det også, fordi det var... Jeg likte nudlene, men altså, hvis jeg spiser det også, blir jeg bare en bit til. Ikke sant. Vi prøver litt til. Altså, fy faen hva jeg gjør for dere, altså. Jeg føler at hvis jeg ikke får med meg så mye av den sausen nederst, så går det bra. Så vi prøver på det. Jævla dum idé. Jeg må jo gjøre det her for galleriet. Kjeften min produserer så mye spytt akkurat nå. Så dum jævla idé. Ei, fuck you. Jeg er ferdig med deg. Det er som at det kommer etterpå som en sånn smyger som tok det. Hvor fucking dum er jeg egentlig? Jeg må egentlig bare prøve å puste egentlig, og bare ta det med ro. Jeg tror teknikken min er det å bare liksom prøve å bli vant til at det er jævlig brennende følelser i hele kjeften min nå. Det er det dummeste jeg har gjort. Jeg har til og med spist en habanero. Og det var mindre sterkt enn det her. Og det sier jo litt, altså hvis skalaen ligger på sånn 1000 nå, så ble jeg skuffet. For jeg synes ikke det her var 1000, jeg synes det her var 10.000. Ja, jeg har fått en jævla fin lipplumper i hvert fall. Wow, those luscious lips though. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg greier ikke mer. Jeg greier faktisk ikke mer. Nå må jeg faktisk konsentrere meg om å bare leve. Og så kaste de her. Og så fuck you. Ødela hele dagen min, egentlig. Og jeg skal slutte å si at jeg er så jævla tøff med spicy mat, for jeg skjønte jo nå at jeg ikke var. Åh!
Jeg bare sånn, nei, jeg trenger ikke noe melk, jeg trenger ikke noe yoghurt. Og så sitter jeg her og har spist opp over halvparten av den yoghurten her, eller hva sånn her. Jeg tenker bare å si, har du ikke abonnert? Abonner for faen. Skal du la meg sitte her og gjøre det her alene, kanskje? Og husk å like denne videoen hvis du likte den. Og så snakkes vi egentlig bare i min neste video. Å, fytti skjorte. Ha det! Musikk